Du kan være kyllingfilet fylt med ost. Det blir jo så supersaftig og godt. Men av og til så lurer jeg på, kan jeg bruke en magrere ost inni? Ja, det kan du. Bruker du en magerost, så får du minst like mye smak. Og så sparer du deg for både litt fett og litt kalorier. Så se her hvordan du gjør det. Matglede er noe av det aller viktigste for oss i Grete Rode. Du finner denne og flere andre gode oppskrifter på greterode.no.